Yes. Velkommen til presentasjonen til gruppe 2. Dere ser jo gruppemedlemmer sine navn her på skjermen. Vi hadde temaet vårt var helse og omsorg. Og det vi endte opp med, det var jo å jobbe med innovativ regulering, en ny reguleringsform for bærekraftige bomiljø. Så det skal jeg komme inn på hva det går i. Vi startet jo med å definere hva betyr klimavennlig samfunnsutvikling for oss. Og der sa vi at det er en utvikling som blir kjennetegnet av at valg blir basert på global rettferdighet, global rettferdig fordeling, klima og miljø. Og viktig i det her er det at mennesker og natur blir prioritert fremfor det materielle. Og så var det litt sånn, ok, men hva utfordringer ser vi innenfor vårt felt? Vi endte opp med å snakke en del om hvordan vi bor. Og mener da at det er en urasjonell fordeling av kvadratmeter i samfunnet vårt. Og vi så da litt spesielt på dette her noe med at eldre bor i store eneboliger. Det er kanskje ikke så lett å flytte til leilighet, men så har man småbarnsfamilier som bor i trange firemannsboliger. Det at mange eldre ender opp med å bli boende i enebolig, skaper jo fort krevende reiserute for hjemmetjenesten. De må reise langt og bruke mye tid og ressurser på å reise til ulike folk. Og dette blir jo ekstra aktuelt med tanke på at vi ønsker at folk skal bo hjemme så lenge som mulig. Videre så mener vi at man har flere bomiljøer som ikke fremmer sirkulær økonomi og god folkehelse. Og så har vi satt opp noen stikkord på hva vi legger det i. Og da er det jo på en måte mangel på møteplasser, mangel på kontakt med det grønne, mangel på deleløsninger og kanskje også en liksom, mangel på autonomi da, og få påvirke sitt eget bomiljø. Og så mener vi også at det er lite bærekraftig med homogene bosetningsmønster. Og da tenkte vi både på alderssammensetning, hva livsfase du er i, men også sosioøkonomisk bakgrunn. Det vi ønsker å få til da, gjennom innovativ regulering, det er å skape gode bomiljø, der man har en god mix av folk, der det er attraktivt å bo på færre kvadratmeter, at du skal kunne gjøre det, men fremdeles oppleve å ha god plass. Det skal være tilgang til det grønne, til naturen. Det skal være et bomiljø som er attraktivt å bo i, og som kan endre seg i løpet av ulike livsfaser. Det skal være attraktivt og rent praktisk mulig å flytte dit fra enebolig til vårt bomiljø for eldre. Og så skal det være enklere å følge opp for hjemmetjenesten. Innovativ regulering, der har vi latt oss inspirere av innovative anskaffelser, og dette er noe med klimakrav i anbud. Der vi rett og slett så på at okay, med den reguleringsverktøykassa, da, hvordan kan vi bruke den muskelen i kommuner til å skape bærekraftige bomiljø? Da har vi satt opp litt ulike kategorier av tiltak en kan gjøre på ulike områder som vil skape en helhet som vi mener er utgjør et bærekraftig bomiljø. Jeg vil bare presisere at når vi jobber med det her, så tenkte vi at nå legger vi fra oss alt som heter penger og prøver å fri oss fra penger, lover og regler og alle disse restriksjonene vi vanligvis er lagt opp under. Så det første vi kan se på, det er jo hva type boliger er det i boligmiljøet våre. Det er organisert som tun, at flere boliger ligger sammen i et tun som er knytt, men de ulike tunene er knytt sammen. Vi har ønsket en lav bebyggelse med en mix av ulike typer boliger, kjeder, eneboliger, rekkehus, men også tilrettelegging for såkalte minihus eller hus på hjul. Huset ønsker vi at det skal være en mix av plusshus, men vi ønsker også at det skal kunne bli gjennomført gjenbruk av bygg og byggemateriale. Her kan man jo tenke seg at det går an å flytte bygg, eller kanskje der on-site er hus som en tenker en kan gjenbruke eller oppgradere.
Vi ønsker også at ett av tunene skal ha eksperimentell selvbyggerboliger. Og der ser dere et eksempelbilde. I bildet ser dere et eksempel fra Trondheim, der fem familier har bygd fem boenheter i rekkehus selv, med stor grad av bruk av gjenbruksmateriale. De som bor der skal ha tilgang på en ganske stor andel med fellesområde. Vi ønsker et felles oppholdsrom, og der skal man ha tilhørende pendlerkontor. Her ser dere et utsnitt fra Øreland kommune si hjemmeside. Der har de, det er øy utenfor Trondheim, der de har opprettet et pendlerkontor, da, der folk kan rett og slett gå på det kontoret og jobbe derifra, i stedet for å ta hurtigbåten. Da. Så det er jo et sånt tiltak for at man ikke skal måtte reise så mye. Men vi ønsker også at man skal kunne dele på utstyrsbord med utstyret inni, der er det da også naturlig å dele på, gjestrom, drivhus, matkjeller. Et ganske viktig, en viktig del av konseptet det er at disse her fellesområder, de blir driftet av beboerne selv. Så det er ikke noe kommunen skal gå inn og administrere, men kommunen skal gjennom regulering legge til rette for at det skal være mulig. Vi ønsker mye grøntområde i tilknytning til boligene, og de skal i hovedsak være fellesområde. Det vil nok være noen små utområder som er tilknyttet noen av boligene, men vi vil ha et fokus på fellesområdet som beboerne selv har ansvar for å bestemme hva det skal brukes til, og også å drifte eller vedlikeholde det. Vi ønsker at det skal være en høy grad av nyttevekster. Vi ønsker frukthage på skjeller, blomsterenge, tilrettelegging for bier. Og vi ønsker ikke tradisjonelle parker. Så her tar man rett og slett og legger til rette for grøntområdet, der beboerne skal få styre det selv. Det eneste vi gjenger inn og sier, det er at vi ønsker en høy grad av universell utforming, sånn at det skal være tilgjengelig for alle som bor der, og eventuelt andre beboere som vil komme på besøk. Infrastruktur, der mener vi at det vil være et viktig prinsipp at sykkel prioriterer. Framkommelighet for sykkel prioriteres i like stor grad som bil, og også at bilveier i tilknytning til boområdet her er smale. To biler skal kunne gå hverandre i møte, men ikke mer enn det. Vi snakker også en del om tilknytning til helse, velferdssenter, barnehage, legekontor, og der er det jo litt, her må man ha en tilknytning, men om det skal være en del av på en måte bo område, eller om det skal være i nær tilknytning, da, det er jo litt oppe for diskusjon. Men litt, for å oppsummere litt, da, så er de vesentlige delene av det bomiljøet vi har prøvd å regulere oss frem til, det at man skal legge til rette for en veldig høy grad av autonomi og beboerstyring. Vi mener at vi baserer jo opplegget vårt på mange hypoteser, og en av hypotesene det er ved å ha veldig mange felles, mye fellesområder og mye fellesområder som vil være som møteplasser, så vil man på en måte legge til rette for at fellesområdet blir en møteplass, og at man gjennom beboerstyring og autonomi bygge opp under sirkulære økonomiske prinsipp og dele løsninger, at det er litt vesentlig for å få dem til å fungere. Og vi mener at dette vil være et attraktivt alternativ til eneboliglivet. Så for å få til dette, så først i presentasjonen vår så skrev vi sånn at våre politikere må tørre og administrasjonen må utfordre. Men så kom vi vel egentlig frem til at det som er viktig er jo at politikere og administrasjon klarer å stå sammen. At man klarer å oppnå en konsensus, og det er viktigere enn å på en måte drive opp, hva jeg skal si, presse mindre grupper til å tørre å være modig, da. Så det mener vi er viktig for at man skal lykkes.
Og så er jo dette noe med involvering og få med innbyggerne på å forme innholdet i bomiljøet og få ikke minst testa ut en del av de hypotesene som prosjektet er basert på, vil jo være viktig for å lykkes. Og selvfølgelig så trenger man jo et egnet område for pilotering. Og så tror jeg vi avslutter presentasjonen med å si planleggere, unite! Og da åpner vi for spørsmål og innspill. Ja, vi har sett som titel på vårt innlegg da, at klimarisikovurderinger som styringsverktøy. Og da kan du byte, Silje. Har du byttet til nummer to, Silje? Mm-hmm. Ja, det går litt. Jeg ser ikke at du har byttet, det er problemet. Men skal vi se. Da var det definisjonen. Hva betyr klimavennlig samfunnsutvikling for oss? Og der har vi delt det i to punkt. En utvikling som reduserer klimafotavtrykk og tap av naturmangfold. Og så har vi utdypet det til at utviklingen skal sikre gode livsvilkår, ikke bare for mennesker, men for alle arter, og holde seg innenfor jorda sine ressurser og tålegrenser. Så går vi over til problemet vi vil løse. Neste bilde. Vi opplever det som et problem i kommunal sammenheng, da, at kortsiktig tenking og kortsiktige planleggingshorisonter gjør det vanskelig å få gjennomslag for ambisiøse klimamål og effektive klimatiltak. Og det gjelder både i forhold til politikk, kanskje spesielt der det er en forholde seg til fireårsperioder som en er valgt inn for. Men det gjelder også administrativt, og det gjelder i stor grad også overfor innbyggerne. Og vi tenker at vi er for dårlige til å vurdere konsekvensene av det vi gjør nå, og det vi ikke gjør. Og da går vi til neste. Og formålet med den løsningen som vi foreslår, da, det er også minst todelt. Men for det første så tenker vi at det er viktig å få en bevisstgjøring i botten før vi kan handle. Og da har vi erfaring fra at det gjelder å begynne litt positivt, litt med gulrot. Altså å få både politikere og kommuneorganisasjon til å forstå hvor stort fortrinn det kan være for en kommune å være en miljøvennlig kommune. Og vi mener vi må bevisstgjøre både politikere og administrasjon om hvor viktig det er å tenke langsiktig, og tenke tverrfaglig og helskapelig hvis vi skal ha sjans om å lykkes i klimaarbeidet. Og for å greie det, så må vi øke kunnskapen både blant politikere og blant tilsatte i kommunen og innbyggerne våre om alle former for klimarisiko. Sånn at vi kan få forståing av hvor stor risikoen er ved å ikke gjøre noe. Og at den faktisk er større enn ved å gjøre det, særlig politisk, ofte tenker jeg at det er en for stor økonomisk risiko eller burde å pålegge innbyggerne ved å gjøre tiltak. Og så har vi et ønske om at en må både se og vurdere alle de tre dimensjonene ved en bærekraftig utvikling i sammenheng når en jobber med klimarisikovurdering. Og det er jo jamfør FN sine bærekraftsmål koblet mot deg, der du har den miljø, natur, klima i botten, og så har den sosiale bærekraften, og så har den økonomiske bærekraften, at det spiller sammen. Og så, ikke minst, så må en handle deretter. Altså når en har fått kunnskapen og bevisstgjøringen, så er det å gå over til handling. Og da går vi på neste. Da har vi laget oss en strategi for hvordan vi kanskje kan få politikerne til å vakne litt mer, og administrasjon og folk,
Og det å bruke klimarisiko som et effektivt styringsverktøy, både i forvaltning og i samfunnsplanlegging og samfunnsutvikling. Og vi kan gå rett over på neste side der vi utdyper det. Ja, dere så illustrasjonen. Nå gikk jeg litt fort for at jeg får en litt sent oppjobb på mitt bilde. Klimarisiko innebærer jo så mye mer enn fysisk risiko. Det vi erfarer er at vi er godt vande i kommunene med å jobbe med fysisk risiko, for det vurderer vi og gjør vi tiltak for i forhold til både kommuneros og arealplanrisikovurderinger. Og vi kjenner på kroppen, vi som bor på Vestlandet, at det regner mer og det er både flaum og ras utsett. Sånn at det fysisk risiko er noe som er en bevissthet rundt. Men vi mangler bevissthet rundt både ansvarsrisikoen som kommunene kan komme i da. Når det gjelder for eksempel om man har gitt byggeløyve en plass der det er ras eller flaumutsett, så kan man jo bli økonomisk ansvarlig. Det er også en gjennomføringsrisiko og en omstillingsrisiko. Hvis vi ikke innretter, altså hvis vi ikke, for eksempel ikke bygger for lågutslippssamfunnet og for de reglene som vi vet kommer til å komme innen få år, så er det jo en stor finansiell risiko for en kommune å holde på de gamle løsningene. Og også det med å tenke kortsiktig her da, med at det er en veldig billige løsninger som ikke står seg over tid. Så er det den grenseoverskridende risikoen, hvordan klimaendringene og internasjonalt påvirker oss her i Norge og i den enkelte kommune. Så hva er disse tiltakene våre? Vi har sett opp litt forskjellige her. Og for det første så ønsker vi at det skal være forankret nasjonalt. At det der er krav til klimarisikovurdering i kommuneplanens samfunnsdel. Nå er det jo krav om at den skal ha en overordnet ros, men den går veldig mye på den fysiske risikoen. Og så at vi da lokalt stiller krav i kommuneplanens samfunnsdel om at klimarisikovurdering skal brukes i kommunens styringssystem. Og det gjelder da både i alle deler av årshjulet, altså i handlingsplanen med budsjett og økonomiplan, og i alt planarbeid. Og ikke minst i innkjøp, i anbud, og overfor utbyggere. Så tenker vi at det er veldig viktig at det er dedikerte personalressurser i kommunene og ikke bare på fylkesnivå til å jobbe med klima og miljø. Og sånn er det ikke i alle kommuner. Kanskje er det en bit av en stilling. Men det er veldig viktig for å få trykk på det. Og så har vi sett ned et forslag om at det kanskje vi burde lage oss et lite klimaråd, et eksempel for beredskapsrådet, som er ja, veldig anbefalt og nesten lovfestet i kommunene når det gjelder samfunnssikkerhet og beredskap. At det er et slags nettverk da, der vi har med ulike samfunnsaktører fra ulike etater og fra lag og organisasjoner og ikke minst fra næringslivet. Så er et slags forum der en kan utveksle kunnskap sett ifra hverandre sin ståstad. Det var snakk om silo-knusing her i går, og her er det egentlig litt etatsknusing også, at vi jobber på tvers mot et felles mål. Og vi har vel opplevd også at vi har mye å lære av næringslivet som kanskje er mer på enn politisk nivå når det gjelder grønn omstilling. Så ønsker vi at vi må få til sjekkliste og rutiner for klimarisikovurdering. Og da ikke bare altså for den fysiske risikoen, men ikke minst for disse andre risikoene. Og så ser vi det at det er en utfordring ofte å få god nok sammenheng mellom investeringsbudsjett og driftsbudsjett i kommunene. For det er gjerne ulike siloer eller ulike kroker av kommunen som har ansvar for investering og store prosjekt og utbygging, og så er det andre som har ansvar for drift. Så det å se at om en
kanskje bruke litt mer kroner i investering, for eksempel når det gjelder bygg, så kan jeg spare masse over driftsbudsjettet på litt sikt på det. Ja, og få den forståringen av den gode sammenhengen mellom dem. Og så er det viktig at vi, når vi jobber med klimarisiko, at vi her også har fokus på den sosiale risikoen og sosial ulikskap, slik at vi ikke velger løsninger som blir dårlige sosialt, og så går ekstra ut over svake grupper. Og så må vi ha mer kunnskap og god opplæring av alle i organisasjonen. Da kan vi gå på neste. Ja, og hvordan vi skal gjøre det. Vi tenker jo at her også deler vi det litt i to, at det både må være et nasjonalt og regionalt ansvar, og så et lokalt ansvar. For vi tenker litt som med utgangspunkt i at vi som kommune, det er vår oppgave å så hjelpe innbyggerne til å gjøre det enkelt for dem, og velge miljøvennlige løsninger og leve mest mulig miljøvennlig. Og på samme måte så tenker vi at det må være et overordnet ansvar, eller vi ønsker i hvert fall det, at vi som kommune da kan få tilsvarende hjelp fra regionalt og nasjonalt nivå til å oppfylle vår del av FN sine bærekraftsmål og bidra til at Norge skal nå klimamålet. Så at vi da både jobber for det at det blir stilt nasjonale krav til at det skal gjøres klimarisikovurdering i samfunnsplanene våre, og at nasjonale myndigheter og regionale får et ansvar for å hjelpe oss i kommunene da med kompetanseheving og kunnskapsoppdatering på dette med klimarisikovurdering. I dag er det vel jo kommunalbanken at vi finner de beste redskapene der. Så det er også med å utarbeide nødvendig verktøy, at det der er både retningslinjer og standarder som kan være felles, og målinger også som kan være felles for kommunene, hadde vært en fordel, og at det blir passet på at det skjer i dette bærekraftsperspektivet, at det tar omsyn til både de tre dimensjonene av bærekraft. Lokalt så må vi jo sitte for at vi lærer opp våre internt i bruk av klimarisikovurdering som et styringsverktøy. Og at vi følger det opp da gjennom styringssystemet i praksis. Altså at det blir prioritert i budsjett, og at det blir rapportert gjennom årshjulet da, i tertialrapporter og årsmeldinger. Sånn at den har kontroll på at den ikke bare snakker om dette, men at den faktisk også gjør det. Og så var det med samarbeid med andre samfunnsaktører og kommuner. Der nevnte vi det der klimarådet da, kanskje, som vi kunne ha modell av beredskapsråd. At den kan ha faste møtepunkt i løpet av et år, og så at den da kan møtes spesielt hvis det er oppgaver som en trenger å løse i fellesskap. For eksempel når en jobber med en ny samfunnsplan eller en rullering av en klima- og energiplan. Og så må vi selvsagt legge til rette for innbyggermedvirkning. Det er jo kjempeviktig. Og det kan være i form av sånne innbyggerundersøkelser via SMS, som vi så i Hordom i går digitalt. Bærekraftsløype har vi hatt med sånne spørjeundersøkinger, innbyggerworkshopper og bruker skoleklasser som får være ordfører for en dag og komme med råd. Da kan vi ta siste. Hva skal til for å lykkes? Da mener vi at det viktigste er at det er bredt forankret. Og det gjelder jo først og fremst internt i kommunen, både i kommuneorganisasjonen, blant politikerne og innbyggerne våre, men også at det der, og i næringslivet vårt, og at det der også er en nasjonal forankring. Så er det viktig at vi har felles kunnskapsgrunnlag og verktøy, så vi har den samme forståing av utfordringene. Og så er det viktig at vi jobber godt tverrfaglig, at en kan få siloknusing både når det gjelder internt i kommunen, men også mellom etater. Samarbeid for å nå målet, bærekraftsmål nummer 17. Takk. Ja, vi var da gruppe 4. En liten gruppe med tre personer som
hadde det veldig morsomt med dette prosjektet her. Da må jeg kanskje trykke her. Sånn. Der, ja. Så skulle vi først svare på hva klimavennlig samfunnsutvikling var for oss. Og det vi diskuterte veldig mye da, det var jo dette her med at folk blir med på å finne løsningene selv. At det er et eierskap både til problemene og løsningene. At vi har politikere og ledere som tenker langsiktig. Og at det er rom for å innovere samskapet. Tenke nytt på tvers av sektorer og siloer for å løse de utfordringene vi har. Ja. Jeg tror dette går raskere enn 10 minutter, så det skal jeg si deg. Men ja, så problemet vårt, ja. Vi var en liten gruppe, men begynte fort å snakke om aktiviteter og idrett og kultur. Og det var jo flere i eller begge de andre to medlemmene har jo barn som jobber med mye fritidsaktiviteter og idrettsting de er med på. Så vi diskuterte litt rundt de problemstillingene der, både det med kyssing av barn og utstyr og den type ting da, og fant ut at det kunne være spennende å se på hvordan man kunne jobbe med kommunale idrettsanlegg av ulike sorter, både svømmehaller og ishockeyhaller og alt mulig rart, og se hvordan man kunne jobbe med å redusere klimaavtrykk i disse settingene, eller på en måte institusjonene. Så det vi har sett på da, er jo det at det er veldig mange arenaer her man kan faktisk bidra til å løse utfordringene, både gjennom på en måte den transporten som skjer, kamper, til og fra, vanlige treningsaktiviteter, den type ting, hvordan man drifter disse byggene, og hvordan man driver sin innkjøpspolitikk og policy. Så er jo det dette her at det er mye krav til hva type utstyr man skal ha, men det er jo også på en måte litt sånn at man kan i større grad tenke ombruk innenfor det også, og gjenbruk av ulike utstyr, i tillegg til at man også kunne se på hvordan man produserer avfall i en idrettshall og jobbe videre med hvordan man kan løse utfordringer der også. Skal vi se. Vil den ikke trykke? Skal vi se. Ja. Håper det blir noe. Ok. Ja. Løsningen da er jo dette her at vi tenkte på dette med å optimalisere driften og investeringene som gjøres. Dette er også en ypperlig anledning for å møte masse mennesker. Du har gjerne store arrangementer, du har masse forskjellige klubber som har tilknytning til samme sted. Du har folk i alle aldre. Så det er jo på en måte litt dette her med at hvis man driver med atferdsendringer og driver med å jobbe og møte en stor del av befolkningen, så har man også mulighet til å påvirke mange. Dette her er også noe som på en måte gjør at man treffer de unge i stor grad, og at dette her kan bidra til å skape robuste samfunn, hvor en bidrar til å skape møteplasser på tvers, som også bidrar inn i klimasaken. Hvordan da? Ja, her skal vi se. Så har vi tenkt ut på mange forskjellige arenaer hvordan vi kan jobbe. Det første er jo da kommunen som driver og drifter egne anlegg. Der kan man tenke på en måte både altså med eiendomsstrategien sin for energimiljøet, hvor man plasserer nye anlegg, hva man kjøper av materialer, kan man tenke ombruk, gjenbruk der. Og sånt. Og så har man tenkt vi også på en måte kommunen som en tilrettelegger av rollemodell i dette her. Hvordan på en måte disse anleggene også kan være på en måte fremvise nye måter å løse, altså nye måter å jobbe på. Jobbe videre med transport. Kanskje man har ladepunkt, kanskje man har bistår idrettslag som trenger ulike transportløsninger. Også gjennom dette her med gjenbruk. Tekniske løsninger. De andre to snakket også en del om sånn app-løsning. Det finnes en app nå som man kunne videreutvikle når det gjelder på en måte dette med henting og levering av barn. Men det kunne også på en måte gjelde materialer, på en måte treningsutstyr, den type ting, som man også kunne tenke seg på tvers av kommunegrenser. Kanskje noen har noe som noen andre
trenger, som ni trenger å bli kvitt. Så snakket vi også en del om en kommunikasjonsplan, for dette er viktig på en måte, dette her, å ha en god dialog med alle de som holder til i dette feltet her. Vi kom også på med en idé om en sånn klimacup, der man på en måte jobber med det. Dette er jo mye konkurranseinstinkt i på en måte idrett, så man kan kanskje bruke det på en måte som gjør det at man lager en type klimacup der i ulike kommuner eller ulike anlegg konkurrerer mot hverandre i hvem som på en måte løser utfordringene best. Det er også på en måte, siden dette her er besøksarenaer, så er det også på en måte her man kan vise frem ulike typer løsninger. Det er også en viktig arena for å samarbeide med lokalt næringsliv, regionalt næringsliv, sponsorer, den type ting, som man også kunne se på hvordan man kan bidra både gjennom sponsoravtalene til å løse utfordringer, i tillegg til, så det er egentlig det, sant? Og så er det på en måte, siden det er ganske mange aktører inne her, så er det på en måte også, ja, som sagt, en god arena for at folk kan møtes på tvers og ha gode samarbeid. Skal vi se, så var det vel en siste inn? Ja. Hva trenger man å gjøre da for å lykkes? Det er jo dette her med å ha gode behovsanalyser. Man må vite hva behovene er til enhver tid og over tid. Man må også på en måte jobbe med en sånn, ha en felles målforståelse av at dette er noe man ønsker å gjøre. Og dra i samme retning. Sånn at man da kan skape løsninger sammen og nye samarbeid og samarbeidskonstellasjoner. Man må ha en god dialog og forankre dette her både i politisk ledelse, kommunal ledelse, i de enkelte idrettslagene og idrettsforeningene. I tillegg måtte man også lage en kommunikasjon som er tilpasset målgruppene som da er involvert i dette her. Og det var det vi gjorde, ja. Ja, vi kan vel, jeg tror de fleste har kommet nå, så... Ja, men... Da presenterer jeg på vegne av gruppe 5, som har hatt tema oppvekst og utdanning. Og vår løsning som et ledd i klimavennlig samfunnsutvikling, det er da lokalsamfunnshage, som arena for praktisk kunnskapsformidling og utveksling mellom ulike alders- og samfunnsgrupper. Da kan du hoppe videre. Hva betyr klimavennlig samfunnsutvikling for oss? Da har vi en ganske lang definisjon hvor vi har sagt at klimavennlig samfunnsutvikling, det er å arbeide med tiltak innenfor alle sektorer og områder samtidig. Det skal være enkelt å ta klimavennlige valg. Kommuner, næringsliv og individer må redusere overforbruk, og gjenbruk må være første valget. Tiltak må tilpasses lokale forskjeller. Helhetlig tankegang for å unngå feiltilpasning, der et tiltak forringer andre klima- og miljømål. Og med det siste så tenker vi å bruke dette med vindmøller som et eksempel. For man kan jo tenke at det er med på og oppnå enkelte klima- og miljømål, mens det kan gå på bekostning av andre klima- og miljømål. Så det er det vi liksom har tenkt som et eksempel på feil tilpasning, da, uten at det egentlig berører vår løsning, men det er liksom bare for å forklare hva det er vi tenker rundt den siste setningen her. Ja, da kan du gå videre. Hvilke problemer vil gruppa løse? Da har vi tenkt på dette med overforbruk. Matkasting har jo dessverre blitt ganske utbredt her i den vestlige verden. Og selvforsyningsgraden, den har kanskje blitt mindre. Vi har blitt mer avhengig av import av matvarer fra andre land. Og så lever jo vi også i et informasjonsvelde hvor dette orienterer seg. Det kan være ganske krevende for enkeltindividet. Man kan bli litt sånn rådvill og hva kan jeg egentlig gjøre for å bidra til en klimavennlig samfunnsutvikling. Så det er et problem vi har tenkt på at vi vil løse. Og så har vi tenkt litt på at man i enkelte kommuner kanskje mangler lokale møteplasser for kunnskapsdeling om matproduksjon. Og hvordan dette kan henge sammen med klimaendringer. Og
Og så mener vi også at det er behov for et målrettet holdningsskapende arbeid i alle kommuner på tvers av generasjoner og samfunnsgrupper. At det kanskje har forsvunnet litt etter hvert. Tidligere hadde man kanskje besteforeldre på landet, og høstferien ble brukt til å hjelpe til å høste poteter, mens det ikke lenger er så vanlig i dagens samfunn. Sånn at dette leddet med kunnskapsformidling mellom generasjoner, at det kanskje bør forsterkes litt igjen også. Så kan du hoppe videre. Hvorfor skal vi gjøre det? Ja, vi ønsker å styrke arbeidet med sosial bærekraft, skape en praktisk tilnærming til klimavennlig samfunnsutvikling. På disse lokalsamfunnshagene så går man inn og gjør noe fysisk sammen. Og så vil vi gi bærekraftsbegrepet en praktisk betydning for vanlige folk. Tette kunnskapsgapet mellom generasjoner og kulturer. Ja, vet man jo at vi går kanskje, noen vil mene at vi kanskje går mot en usikker fremtid med tanke på klimaendringer, matimport og produksjon. Og så var det dette som tidligere var nevnt, med å da sikre vår selvforsyningsgrad. Ja, da kan du gå videre. Hvordan skal vi gjøre det? Hva er tiltakene? Å gjøre kunnskapen om klimavennlig samfunnsutvikling tilgjengelig og folkelig for unge, innvandrere og eldre med mer gjennom lokalsamfunnshager. Målet er å lære om matproduksjon, kretsløpstankegang og det å leve litt saktere og forbruke mindre. Og da er noen fokusområder skole og barnehage, nærmiljø, eldreomsorg og integrering. Hvem må gjøre hva? Kommunen anlegger og drifter lokalsamfunnshagen. Frivillige kan være med på å utvide ordningen. Da kan du gå videre. Og da har vi tenkt på dette som tre faser da, for etablering, hvor man starter med det helt basic, en kjøkkenhage, som da er lokalsamfunnshagen. Og så kan man etter hvert, for vi hadde jo mange ideer i gruppen om mye vi ønsket å få til da, så kan man da velge å utvide denne lokalsamfunnshagen, hvor den også har funksjon som et møtested, hvor man kan lære om gjenbruk og fiksing, enten det av sykler og møbler eller klær. Og der sitter jo kanskje også eldre eller nyinnflyttede på nyttig kunnskap som de kan få formidle, og samtidig som man skaper nye relasjoner og ja, utvikler både språk og vennskap og så videre. Og i fase 3 så har vi tenkt på at man kanskje kan koble på universitetsmiljøer og høyskoler, koble forskning inn i dette her. Det kan jo også i noen kommuner kanskje være aktuelt i fase 1, for eksempel i Ås, hvor man har NMBU. Og så er det også dette med gründere der, som kanskje har grønne ideer for bedrifter de ønsker å realisere eller noe slikt. Og det kan man jo kanskje også vurdere å koble på i en fase 3 da. Formålet med denne lokalsamfunnshagen, den er jo at den skal fungere som en flerbruksarena for praktisk kunnskapsformidling og utveksling mellom ulike alders- og samfunnsgrupper. Og det tenker vi da at man må først starte med et lite grunnlag, og så kan man eventuelt utvide det hvis man ser at det har noe for seg. Ja, så kan du hoppe videre. Hva skal til for å lykkes? Politisk gjennomføringsvilje og midler. Det vil være viktig, men også dette med tid og ressurser. Og her tenker vi jo at ildsjeler, enten de er organisert i Fremtiden i våre hender, eller Bærekraftige liv, eller andre slike stiftelser og organisasjoner. De trenger ikke være organisert i det heller, det er jo privatpersoner også som har mye å bidra med. Så er de også viktige for å få dette opp og gå da. Og vi vet allerede at det eksisterer mye av det i mange kommuner. Så å samle dette litt, at kommunen er den som samler det, det ja. Og så er det dette med kursing, at vi tenker at det hadde vært fint med et samarbeid på tvers av kommuner, sånn at ikke alle kommuner trenger å gjøre alt fra bunnen. Det er jo en del kommuner som allerede kanskje ligger langt foran på området, og kan tjene som inspiratorer for andre kommuner. Her i Bergen kommune har vi jo blant annet en egen bybonde, det har de jo også i Oslo, og i Oslo har de også Geitmyra matkultursenter, så det er absolutt mange og innhente både inspirasjon og kunnskap fra i forhold til å få til en slik etablering i kommuner. Da.
Og så mener vi også at dette med tverrsektorielt samarbeid, både på lokalt og nasjonalt nivå, at det er viktig. Både for etatene innad kommunene til å snakke sammen, for det er ofte så har de gjerne felles, nei, ikke felles prosjekter, men ganske like prosjekter som kanskje kunne vært felles. Det vet jeg her fra Bergen, at her har man hatt slike dyrkingsprosjekter som et ledd i integreringsarbeid, uten at man nødvendigvis kanskje har koblet på like mange ting som man kanskje kunne gjort i en slik lokalsamfunnshage da. Og så har vi tenkt på dette nasjonale nivået da, med Miljødirektoratet. Da er det jo dette med klimasatsmidlet, at det kanskje kunne kommet inn, vært en mulighet. Og så dette Utdanningsdirektoratet, at de har litt kurs og kompetanse på området å tilby til ja, lærere og skoler og barnehager. At det kanskje kan være en viktig bit i det også. Da ja, har jeg raskt gått gjennom dette. Jeg hoppet litt ut i det i dag og påtatt meg å presentere dette her. Men jeg er veldig fornøyd med det arbeidet som gruppen vår har gjort. Men da tenker jeg det er klart for spørsmål da, til de som, fra de som sitter og lytter. Ja. Ja, vi kan begynne å presentere gruppearbeidet vårt. Vi er gruppe 7 og har hatt fokus på næring. Og presentasjonen går ut på dette her med hvordan kan kommunen sikre at klima og miljø blir ivaretatt ved anskaffelser. Så jeg må ta den. Og så har vi satt noen stikkord litt på, i forkant, og det er jo hva betyr klimavennlig samfunnsutvikling for oss. Og da er jo, hoppsi det, det er jo noen målsetninger her, og det er jo som sagt mål om nullutslippssamfunn, ansvarlig ressursforbruk, og ikke minst dette her med tiltak som gjør samfunnet mer robust i møte med klimaendringene. Det må jo bare innse at det, er i, det skjer. Så det med samfunnsutvikling, da, ja, da må vi ta som sagt lokalt ansvar for å redusere klimautslipp. Og i og med at vi har hatt fokus på næring, så er det jo snakk om at vi må også ha samspill mellom offentlig og privat næringsliv. Og i og med at kommunen er jo også ikke bare en stor innkjøper, men vi har også, vi både tilbyr tjenester, men vi må også benytte oss av tjenester. Da kan vi ha et fokus på klima i den forbindelse. Og ikke minst satsing på bruk av lokale tjenester. Det er jo også har litt for å redusere den mengde transport som medfølger ved å innhente fra andre steder. Da. Men hvordan kan kommunen sikre at klima og miljø blir ivaretatt? Vi så jo det der foredraget fra Oslo kommune, hvor de vekta 15% klima ved offentlige anskaffelser. Det er jo en måte å gjøre det på, for det er jo kanskje litt sånn at man kan ikke krangle så veldig fælt med tall hvis man har det. Og nå er det jo slik at jeg her selv driver jeg holdt på å jobbe med sluttføring av en kommunal klimaplan, hvor det kan være en målsetting, og da vil jo dem at det også har en politisk forankring, ikke minst. Og så som sagt at for å gi næringslivet mer forutsigbarhet så kan det være greit at kommuner innenfor samme region har samme innfallsvinkel, og det kan vi gjøre gjennom klimanettverk. Det har vi allerede en greie på gang her, som i Modum så retter litt mot Ringerike og den veien, og det har vi inndelt i sånne zoner da, sånn at vi vet hvem vi skal samarbeide med. Altså vi kan, som innkjøper, så kan vi stille de kravene i forhold til dette her med vekting av klima. Og ikke minst det at, at kommunen som går foran som et godt eksempel, men også det at næringslivet vil kanskje også være litt mer forberedt på type, at det kan komme rett og slett nasjonale krav som kan, som gir føringer, og da er man allerede forberedt på det. Hvorfor vi skal gjøre det? Ja, altså det er jo, som jeg var litt så vidt inne på, at det er jo
dette med omstilling. Altså hvis kommunen som står innkjøper har stille kravene, så er det jo vil jo det være en gulrot for næringslivet til omstilling, at ikke de på en måte må omstille seg fordi det kommer et overordnet krav, men at vi har faktisk en kommune som har den innfallsvinkelen fra før. Og igjen så er det slik at hvis igjen så har jo underleverandører, og de må også komme med foreta den samme type omstilling, for alt dette henger litt sammen. Og da vil jo selvfølgelig dette her være også en gi ringvirkninger, vil jeg tro da, hvis kommunen som sagt går litt i bresjen for dette her. Og så er det teknologiutvikling, det ser vi stadig vekk, at det er jo, det blir mer og mer ting som skjer. Vi har jo alt fra solceller til hydrogen og mange, altså vi har jo hatt mye mer digitalisering siden korona, alt mulig rart som rett og slett kan på mange måter ses på som kanskje klimavennlig. Og dette med holdningsendring, det er jo, det blir litt sånn at, hvordan skal jeg forklare det, at ikke dette blir sett på som en stor ulempe, men at det er en, at vi på en måte, man er litt gjengs i forhold til å ha den, de synspunktene, og ikke minst at man, hvis man også opplever type klimaforandringer, at man kan ikke se, stikke dette her helt under teppet, for å si det sånn da. Men i alle fall, dette her er jo, selv om dette her er lokale tiltak, så er jo dette her bidrar til mer globale, ja, der er Hilde, ja. At dette er jo også et, klima er et globalt tema, det er ikke bare lokalt, selv om vi kan prøve å gjøre ting der vi er da. Ja, også er dette her med for eksempel, hvis man skal handle lokalt, så er det også dette her med at det er bonus for lokale produsenter, for å redusere transport. Der er det jo slik at hvis vi skal få gjennomført dette her, så er det greit å på en måte at markedsføre seg litt rann om kommunens innfallsvinkel før vi stiller krav ved offentlige anskaffelser, sånn at dem som kommer tilbud er litt rann forberedt på dette, at ikke det på en måte forsinker eventuelt en utbygging eller hva det måtte være, fordi det kommer liksom sånn ut av det blå at kommunen plutselig stiller, altså vekter klima i sin anskaffelse. Men jeg har også laget dette her med sjekkpunkter i anskaffelsestrategiene for at dette her blir ikke utelukket da. Og hvis det er type store anskaffelser som behandles politisk, så er det jo kanskje greit at man, altså administrasjonen innstiller på en klimavennlig løsning framfor å kunne tenke for eksempel økonomi. Og så er det jo også ikke minst ved politisk behandling, så er det greit hvis man har en vedtatt klimaplan som man kan henvise til, for å si at dette er noe som allerede gjelder i kommunen. Og ikke minst hvis man har mindre kommuner kan ha bruk for å kjøpe inn innkjøpsrådgivere for å sette gode krav i forhold til hvordan man vekter en anskaffelse. Og ikke minst alle som gjør anskaffelser må være kjent med kommunens klimastrategi. Det er jo, kan være alt fra ikke bare nødvendigvis teknisk etat, men det kan også være helse- og sosialtjenester og skoler og kultur. Og det er veldig mange som er innkjøpere. Og ikke minst å ha dialog med næringslivet, altså at de rett og slett er klare at de er villige til en omstilling. Og at ikke minst at politikerne må stå for egne vedtak med tanke med henvisning til en klimaplan. Og så er det dette her med å ha interne veiledere gjennom innkjøpsansvarlig for å rett og slett kunne vektlegge det første kulepunktet her med at folk, altså innkjøpere skal være kjent med klimastrategien.
Og hva skal til for å lykkes? Jo, igjen, god dialog med næringslivet, politisk forankring, god intern kommunikasjon, tydelig og gjennomarbeidet veiledere, regionsamarbeid, bruke verktøy som er tilgjengelig, og bruke dynamiske innkjøpsavtaler, altså som tar høyde for teknologiske endringer, slik at ikke det, hvis det kommer noe som blir noe nytt, så at man kan rett og slett endre på det innkjøpet, enn at man binder seg til gammeldagse løsninger, som kanskje er mindre klimavennlige. Og vinkle klima inn i undervisning i samråd med næringslivet. Altså det er jo litt, det kom faktisk innspill fra en annen gruppe, og dette her med å kanskje ha dette allerede i skolesammenheng. Og for de som går på skolen nå, de er de som kommer både til å drive med næringsliv, men også drive med fremtidig forvaltning. At de kan ha litt mer sånn realfaglig bit med alt fra at skolen har egen solceller og ja, i det hele tatt, du har et sånt at elevene blir kjent med dette her i en tidlig fase og litt det praktiske rundt det. Og så har vi også snakket litt mer på dette her med at hvis kommunen ikke skal være så rigid at de skal holde på gamle vaner, men at de kan kanskje at ting kan også gjøres litt mer spennende etter delegasjon. Og det kan også være litt at man lærer av næringslivet som er til tider nødt til å omstille seg ganske fort i forhold til konkurransesammenheng. Så det er jo, det kan være fra kommune til kommune. Og det blir også selvfølgelig en sånn ting som ledelsen må gjøre noe med. Og en fremtidig vinkling i forhold til økonomi, det er ikke bare å tenke kortsiktig, men også langsiktig i forhold til at ting kan koste kanskje litt mer, men at det for eksempel energieffektive bygg og så videre kan lønne seg på lang sikt. Også dette her med dialog med hva som er realistisk klimakrav, at ikke kommunen kanskje er alt for ambisiøs og rett og slett kan ikke få de tilbudene som er etterspurt, rett og slett fordi dette her det er ikke mulig å kunne følge opp fra dem som tilbyr tjenester. Det var det jeg hadde. Det er noe klart og bedre, vet du. Det har vært bedre. Ja. Det her er da forslaget fra gruppe 8, som har bestått av Therese, Kaja og Susan. Og vår oppgave er nærmiljøanlegg for kompostering. Det første vi tok fatt på, da var jo å definere hva klimavennlig samfunnsutvikling betyr for oss. Og det vi kom frem til var at klimavennlig samfunnsutvikling var en utvikling som bestod av veldig mange gode løsninger, som bidro til at det klimavennlige valget var lett å ta. At vi i hverdagen hos den enkelte foretrekte de klimavennlige valgene. Klimavennlig samfunnsutvikling er også økonomisk lønnsom for bedrifter, det offentlige og for den enkelte. Og ved arealplanlegging så stimulerer denne utviklingen til gode møteplasser som er helsefremmende. Vi snakker også om at klimavennlig utvikling er en utvikling som kopierer naturens egne løsninger, altså der alt gjenvinnes. Så var vi over på hvilke problem som gruppa ønsker å løse. Og da vi snakket oss frem til var at vi ønsket å gjøre noe med kompostering av matavfall. I de her kommunene som vi kom ifra, så har vi i hvert fall en kommune der det ikke var kildesortering, der alt går til restavfall. Hos oss der vi sorterer, så må vi frakte alt søppel, deriblant matavfall, ifra øya vi bor på og inn til Bodø. Men med å kompostere så kombinerer vi jo behov for transport ut av øya av matfall med import av plantejord. Og vi tenker jo også at
med å kompostere her, så kan jo det ha vært inspirasjon for befolkningen når man forhåpentligvis opplever at det har stor verdi å kompostere og sortere matavfall. Hvorfor skal vi gjøre det her? Begrunnelsen er jo at vi skal kompostere for å spare utslipp og kostnader til transport av avfall. Og også så var det her snakk om å bevare myr. Altså bespare transportkostnader og CO2-utslipp. Og dette vil også føre til kortreist håndtering. Hvordan skal vi gjøre det? Da vi har diskutert, og det er jo mulige løsninger for et nærmiljøanlegg for kompostering. Men den helt konkrete løsningen har vi jo ikke, for her må vi jo inn og utrede og finne ut hva er det som lar seg gjøre. Se på praktiske løsninger, størrelser på anlegg, plassering, vedlikehold, drift, ja. I tillegg så nå må vi jo den dagen det her eventuelt kommer på plass, så må vi ha en plan for hvorfor vi skal kommunisere det her, hvordan vi skal kommunisere det her ut til brukerne. Og vi tenker også på det her med å involvere skoleelever. Det her er snakk om holdningsskapende arbeid overfor den yngre generasjonen. Og prøve å involvere de inn i det her prosjektet. De utredningen som vi må gjøre for at dette skal være på plass, må vi jo gjøre da i samarbeid med blant annet tekniske etat. Og så må vi ha på plass en politisk beslutning, for er dette noe vi ønsker å gå for? Og hva skal til for å lykkes? For å lykkes så må løsningen være enkel, gjerne enklere enn dagens løsning med håndtering av matavfall. Vi vurderte det her med å ta i bruk Bokashi, men landet på at det kunne kanskje være mer krevende for den enkelte. At matavfallet blir sortert og hentet ut til et anlegg så vi på som den enkleste løsningen. Og så har du jo igjen det her med involvering, informering ut til befolkningen er kjempeviktig for at vi skal lykkes. En annen ting er jo økonomi. Og vi var inne på det her med eksterne midler. At det er tilgjengelig, tenker vi, er en viktig del for at kommunene rundt omkring skal ta en sånn investering. Så vi snakker om, vi blir jo følt spent med nå når statsbudsjettet legges fram rundt 12. oktober, for å se om det fortsatt er klimasatsmidler tilgjengelig. Ja. Så tok vi med her på den siste bildet, altså status og mål i dag. Oslo og Værøy, vi sorterer ut matavfallet. Senja gjør det ikke. Men målet for oss alle tre kommuner er jo å redusere utslipp på transport og avfall. Og vi ser jo også på det som et mål at når man altså blir bevisst mengden mat som blir kastet, at man da blir flinkere til å bruke rester. Siden det største utslippet er jo klimagass fra mat. Ja. Da sier jeg takk for så langt. Det skal vel være tid til spørsmål også. Men i alle fall presentasjonene og av det arbeidet som vi har gjort er ferdig. Grønn prosjektutvikling, hvordan gjennomføre flere tiltak med klimaeffekt. Det er gruppe 9 som har jobbet med dette her. Hva betyr klimavennlig samfunnsutvikling for oss? Vi har definert det som en samarbeid på tvers av forvaltningsnivå og sektorer for å nå EU og Norges klima mot 2030.
Og det vi har veldig mange grupper, om ikke alle jobber med mye mer prosjekter, så vi begynte å diskutere veldig mye hva er grunnen til at mange prosjekter, både miljøprosjekter, men også vanlige prosjekter, da, som at man ikke får den full utdeling for klimadelen. Og ofte så kan, hvis et prosjekt blir litt dyrere eller et eller annet, sånn at det skjer et eller annet, så skreller man bort noe for å komme i mål, både tid og økonomi. Så skreller man bort de, kanskje de grønne løsningene. Hvordan på en måte kan man i større grad realisere grønne gevinster, kan du si, i prosjektet, i prosjektene, men også en bedre suksess med rene klima- og miljøprosjekter. Og noe av årsaken som vi ser på som barrierer, da, det er at det er manglende samarbeid på tvers. Det er viktig å bryte ned siloer og hindre at klimatiltak i prosjekten blir stoppet på grunn av økonomi og risiko med en innovasjon, for eksempel. Og mangel på klima- og miljøkompetanse tidlig i prosjektet. Vi ser på det som noen av barrierene for at man ikke får, at man kanskje får inn for eksempel klimakompetanse for sent i prosjektet, sånn at man ser at ja, hvis dere skal gjøre det, så koster det en del mer, og det har vi ikke tenkt, eller at det tar lenger tid. Så derfor er det viktig å få inn det tidlig i prosjektet. Men og hvorfor skal vi gjøre det? Jo, for å sikre måloppnåelse på klima- og ressursbruk. Og hvordan vi skal gjøre det, så har vi tenkt at, eller det vi har tenkt er at hvis man har en bedre maler eller veileder for grønn prosjektutvikling, så kanskje man kan, hvis man utvikler det, så kanskje man kan få realisert mye mer klimavennlige prosjekter. Både klimaprosjekter, men som sagt, og også vanlige prosjekter, at man kan få inn i større grad miljø og klima inn i realiseringen av vanlige, helt ordinære prosjekter som ikke nødvendigvis er en miljøprosjekt. Og det vi har tenkt, hvordan man skulle få realisert det, at man kunne tenkt at man var en gruppe med kommuner, fylkeskommuner, som utarbeider maler og veileder med støtte for eksempel fra Klimasats eller Miljødirektoratet, eller at det er Miljødirektoratet som gjør det. Nå har vi noen viktige momenter som vi har tenkt, som er innspill til maler og veileder. Det vi så på var hvilke prosjekter er det som har vært vellykka, hva er det noen kjennetegn med de, og hva er det som på en måte, er det noe man kan hente ut av læringen av de vi kjente til, som man på en måte kan ta med inn i en sånn veileder. Og noe av det er for eksempel at man definerer mål og standarder tidlig i prosjektet, gjerne i mandatprosjektplan. At det for eksempel skal være BREEAM-sertifisert, da ser man å ha med dette rammeverket å følge, og det er kanskje større sjanse, eller det er mye større sjanse for at man får den grønne gevinstrealiseringen. Eller at man har klimabudsjett for prosjektet, man definerer et mål for hvor mye klimagassutslipp som skal slippes ut av det prosjektet man skal gjennomføre. Det kan være andre ting, for eksempel sykkelvennlig arbeidsplass, forskjellige typer retningslinjer eller standard eller mål for avhengig av forskjellige typer prosjekter. Så er det også viktig å allokere ressurser til å stille klimakrav tidlig, og eventuelt aksept også for økt risiko ved grønne innovasjoner. Hvis man skal ha innovasjon i prosjektet, gå foran, så må man på en måte ha både tid og ressurser og aksept for at man tar litt mer risiko. Og så må man sørge for et godt kunnskapsgrunnlag tidlig i prosjektet. Få inn fagrådgivere tidlig i prosessen før anbud oppstår, slik at krav og mål blir løftet raskt. Og så også viktig, det gjelder også nesten kanskje alle nye store prosjekter, at man tar i bruk digitale verktøy og kommunikasjon, samskapning, visualisering, simulering tidlig i prosjektutviklingsprosessen.
prosjektet altså at styringsgruppa er bredt sammensatt av relevante samfunnsaktører, politikere, næringsliv, akademika, arbeidsliv, offentlig sektor, lokalt, regionalt og NGO-er. Samarbeid og samskaping på tvers av sektorer og fag er kjempeviktig, også gjennom hele prosjektet. I mer prosjektgjennomføringsfasen så tenker vi at det er en viktig som kan være en suksessfaktor er å ha en grønn mann eller en kvinne i prosjektet som har i oppgave å ivareta det grønne aspektet. For eksempel på en byggeplass at det er en mann eller en kvinne med en grønn hatt som går rundt og passer på og har for eksempel mandat til å stoppe hele byggeprosjektet hvis grønne eller klimaprosjektet, eller altså at krav som er satt til byggeplassen ikke blir oppfylt. Og så er det også veldig viktig med god kommunikasjon om aktiviteter i prosjektet, både innad, men også utad, at man på en måte kommuniserer både klimagevinsten, men også kanskje gevinsten i forhold til arbeidsplasser, nyskapning, det å gå foran, masse sånne spin-off av å ligge foran og gjøre ting på en bedre måte enn tidligere. Og som er viktig å kommunisere også ut av prosjektet, også før det er ferdig. Og det er noen av de tankene som vi har gjort oss, og som vi tenker burde være en del av en veiledermal. Og så har vi tenkt at veien videre vil være å snakke med folk i kommunene og fylkeskommunene våre, husker jeg det her, da, og interesserte kommuner, fylkeskommuner, altså andre, og eventuelt KS, for eksempel, om deltakelse i en eventuell klimasatssøknad, og at en gruppe da søker om støtte og lager malene, veileder, utprøving og distribusjon av maler og veileder via, for eksempel, miljøer. Skal vi bare kjøre i gang, eller? Vi kan gjøre det, klokka 12. Ja, vi er da gruppe 10 som har satt på tema næring og tatt for oss tema samskaping i offentlige anskaffelser. Vi har først definert hva klimavennlig samfunnsutvikling betyr for oss. Da har vi formulert denne visjonen, kan vi si det. En utvikling der det er enkelt for alle å velge klima- og miljøvennlige alternativer. Der man tillater at ting tar lengre tid, og med nærhet til hverandre og naturen. Så har vi definert en slags problemstilling da, at det kjøpes inn for mye ræl. Det er da stort potensial til å redusere klimagassutslipp, særlig indirekte utslipp og ressursbruk fra offentlig forbruk. Det er manglende samarbeidsplattformer, både internt og eksternt, i forbindelse med offentlige anskaffelser, og det hindrer samskaping og siloknusing. Og hindre tilstrekkelig ivaretakelse av klima- og miljøhensyn i anskaffelser. Har vi definert et behov for samskaping, og det har vi brutt opp i juridiske avklaringer, og definert hvor stort det kommunale handlingsrommet egentlig er. Sett på nytenking rundt behov, at det er da noen som tar stilling til om det egentlig er nødvendig å kjøpe nytt, og hvordan man da setter ombruk i system. Alternative innkjøp, kan vi kjøpe tjenester, reparasjoner eller delingsløsninger i stedet for å kjøpe nytt? Og da at det holdes en god dialog med markedet, så da sørger vi for innovasjon og grønn næringsutvikling. Videre har vi definert da, som en løsning et internt nettverk på tvers av alle enheter, gjerne da i en kommune for eksempel. Og det er da et internt fast nettverk som involverer alle som jobber med anskaffelser. Kanskje de sitter i hver sin avdeling, eller det kan være strukturert forskjellig. Og da må innkjøpsavdelingen ha en sentral samordningsrolle. Det er litt kritisk at noen har overordnet ansvar der. Og mandatet til dette nettverket da er å tenke nytt rundt behov, bidra til redusert forbruksnivå, og sikre klima- og miljøvennlige anskaffelser. De skal også da ta for seg eksempelets makt og samle gode eksempler i en idébank og formidle det både internt og til eksterne aktører.
Vi må da ha fleksible lokaler som legger til rette for dynamiske prosesser. Og det skal vi gå litt inn på. Det kan jo både være at de samlokaliserer seg tidvis på prosjektbasis, og hospitering da, at de kanskje får inn private aktører i, på prosjektbasis og sørger da for, eller fra diverse avdelinger med egne tematiske ansvarsområder, og bli kjent med hverandres hverdag og sikre en løpende dialog. Nettverkets rolle eksternt er det å aktivt ta i bruk eksisterende partnerskap og nettverk. Det er det jo ofte mye av, som gjerne kan tas mer i bruk og sørge for bedre løsninger og dialog. Invitere til samskapingsprosesser. Ulike aktører fra næringslivet etter de aktuelle temaområdene da, sørge for at de blir invitert inn til denne arenaen. Sørge for insentiver, både gulrot og pisk. Formidle gode løsninger utad, som nevnt, gjennom idébank og kan det være så mangt. Samarbeide med kommuner med tilsvarende forutsetninger og utfordringer. Vi har jo sett litt at storbynettverk og sånn ikke alltid tar for seg problemer til mindre kommuner. Påvirke til endring, kommunisere kommunens behov til statlige myndigheter. Kan jo da være alt fra økonomiske rammer til endringer i lovverk, etc. Bistå med midler, for eksempel sørge for da klimasatsprosjekter eller andre midler man kan søke til. Og hva skal til for å lykkes? Det er fordelen med politisk forankring og støtte hos ledelsen. Viktig med fast koordinator for det interne nettverket, som har ansvar for koordinering og kontinuerlig oppfølging. Sørge for at samskaping starter tidlig i prosessen. Nettverket må arbeide med konkrete utfordringer sammen, og det er viktig for å få et reelt utbytte og reelle resultater. Og at det sikres eierskap da, for å sørge for motivasjon og engasjement. Og det var det. I gruppe 11 så var vi da fem frøkner. Vi var fra landbruket, flere av oss, så vi har valgt en litt sånn landbruksvinkling på det. Og slagordet er spis lokalt, spis etter sesong og spis opp. Den har vi lånt fra Norges Bondelag. Vi synes den er meget god. Når vi skal svare på oppgaven hva klimavennlig samfunnsutvikling er for oss, så er det ganske enkelt å legge til rette for gode liv der folk bor, for å redusere behovet for reising, transport og forbruk. Kort og greit. Og så har vi da tatt for oss ett aspekt for å kunne nå dette da. Og det er da på landbrukssida. Problemet vi ønsker å løse er at vi synes maten blir flyttet alt for langt, både globalt og nasjonalt, altså både importert fra utlandet og rundt omkring i Norge. Og så synes vi at mye spiselig mat går til spille. Og dette ønsker vi å gjøre noe med, fordi vi ønsker å da med dette kunne redusere transporten, og dermed klimagassutslippene. Vi blir mindre sårbare når det gjelder matsikkerhet, hvis vi kan produsere mer av maten selv, og kanskje til og med lokalt. Vi håper også at det kan stimulere til større variasjon i produksjonen vi har i landet. Hvis vi kan produsere for eksempel bønner, i stedet for å ha disse kjørt på lastebil fra Sverige, eller lenger sør i Europa. Hvis det er et marked for å kjøpe lokalt og handle lokalt, så vil det kanskje bonden tørre å satse på andre produkter også. Og da kommer vi rett videre til det at vi da også kan styrke næringsgrunnlaget til de lokale bøndene våre. Og også til slutt utnytte ressursene bedre med mindre matsvinn. Og hvordan skal vi gjøre det? Som kommune har vi jo noen påvirkningsmuligheter. Vi har flere hatter i kommunen, og fire av disse rollene har vi da definert som forvalterrollen, innkjøpsrollen, fasilitatoren og kunnskapsformidleren. Og gjennom disse rollene ønsker vi da å fremme lokal sesongbasert mat og å redusere matsvinnet. Så da går vi litt inn på kommunens rolle som forvalter. Da ønsker vi at kommunen definerer mål som kan integreres i kommunens planer og følges opp med konkrete tiltak. Vi snakket litt om siloer her en annen dag, og jeg ser jo det at klima må på en måte
vi vil gå oss litt bort fra det å lage en egen klima- og miljøplan. Veldig mange har det, og det integreres jo også i klimabudsjettene, som kanskje er en bedre måte å tenke på, at du får klima inn der tingene skjer, enn en egen plan på siden. Og det gjelder jo da innkjøpsstrategien for eksempel, samfunnsdelen, denne klimabudsjettet, og eventuelt en landbruksplan for hvordan vi ønsker jordbruk i kommunen å være. Kommunens rolle som innkjøper, der er vi jo, har vi jo en kjempekjøpekraft, vi har ofte store kvanta det gjelder. Nå er Krøsserå kommune, som jeg kommer fra, en liten kommune, men vi er jo den største måte, bedriften nesten i kommunen vår. Så hvis vi kan ta inn i vår innkjøpsstrategi at vi skal prioritere lokalmat i sesong, altså fra juni til oktober-november, så vil jo det kunne gjøre at bønder tør å satse og selge til oss. Vi vet jo at det ligger noen begrensninger i offentlige anskaffelser i forhold til EØS-regelverket også, på reglene for å kunne sette vilkår om lokalproduksjon, for ikke å kunne for da, å unngå å utestenge EØS-markedet da. Men her mener vi det bør være måter om ikke så å omgå, så i hvert fall å kunne legge anbudet slik at det går an å sette miljøkrav da, knyttet til maten man kjøper, og at mat som er fraktet kortere enn mat som er fraktet langt er mer klimavennlig og miljøvennlig. Men det kommer vi tilbake til også. Lokal og sesongbasert mat kan vi da ha i hvert fall i egne kantiner, skoler og institusjoner. Vi ønsker fokus på matsvinn. Både kartlegge hva slags mat som kastes når og hvor, så kan vi bruke det her kanskje litt informasjon ut etter hvert. Det kommer vi tilbake til. Vi ønsker at skoler og barnehager kan være del av et andelslandbruk. Det er jo veldig god opplæring av barn, og får du engasjerte barn, så tar det gjerne med seg i voksenlivet også. Engasjementet for lokal produksjon og spise mat som er i sesong, og spise den også opp. Og så ønsker vi å se mer på det her med ukurante råvarer. Vi har jo alle sett disse dokumentarene nå om hvis poteten har en feil størrelse, eller gulrota har en liten knekk, så blir den kastet. Vi bør kunne ta i bruk all maten vi lager, som er spiselig. Når det kommer til kommunens rolle som fasilitator, så mener vi da at kommunen kan være bindeledd mellom bønder, næringsliv, bønder og innbyggere, og bønder og frivilligheten. Vi kan også fasilitere kurs og opplæring både av våre egne ansatte på våre egne kjøkken, men også kurs for innbyggere, skoler, barnehager og så videre. Og som kunnskapsformidler har vi jo en stor plattform både på form av hjemmeside og Facebook-side og andre sosiale medier, der vi kan rette informasjonen ut til alle innbyggere, frivillighet, næringsliv og så videre, men også da selvfølgelig spisse det mot skole, barnehager og innbyggere for øvrig sammen med næringslivet. Og da tenker vi at det som hadde vært fint å kunne fokusere på i noen forskjellige bolker er jo hvor maten kommer fra, hvilken mat som er i sesong, synligere klimafotavtrykket på den maten vi spiser. Har vi avokado for eksempel i fredagstakoen vår hver eneste fredag, så gir det et visst avtrykk sammenlignet med var det ikke en jeg så her som lagde guacamole av grønne erter? Jeg har ikke prøvd det selv enda, men det er jo sånne ting vi må se på. Oppfordret til bruk av rekoring og andelslandbruk, og også oppfordret til andre til å bruke ukurante råvarer. Og hva skal til for å lykkes? Det er jo fire roller, det er mange hatter. Vi ser jo at vi trenger kunnskap og muligheter i regelverket om offentlige anskaffelser. Hva har vi lov til, hva har vi ikke lov til, og hvilke potensialer har vi? Også kunnskap om kommunens rammeavtaler og hvordan disse kan påvirkes. Jeg tror det er viktig med politisk og administrativ forankring, og et godt samarbeid helt fra jordet da, og til bordet. Og der har jo kommunen mange kanaler og kan være et ordentlig bindeledd. Og så ønsker vi at det forankres i allerede eksisterende planer, og selvfølgelig i en budsjett, midler og ressurser, både menneskelige og kronasjer, er avgjørende for å få kommet i gang. Da. Og så kommer vi ikke unna at vi klarte ikke å la være å sparke litt oppover også, for det her kan ikke kommunen gjøre alene. Vi trenger et styrket importvern i sesongen, i norsk sesong. Vi må tenke nytt rundt koloniseringspolitikken, for nå produseres kjøttet på Vestlandet og kraftfôret på Østlandet. Det er veldig mye transport i det. Det er heller ikke spesielt godt for alle kornarealene på Østlandet at det er ensidig kornproduksjon over 40-50 år nå.
Vi ønsker også en reversering av strukturpolitikken, for vi ser jo det at vi nærmer oss mer og mer industrilandbruket også i Norge. Og klima og arealene våre tilsier, og avstanden ikke minst tilsier at det bør være flere småbruk enn få store. Vi ønsker å se på at det blir sett på importen av kjøtt og melkeprodukter. Og så ønsker vi stimulering til større variasjon i nasjonal eller lokal produksjon, for eksempel disse bønnene. Det er det fullt mulig å produsere i Norge, men vi gjør det ikke. Kan vi ha noen initiativer for at bønnene skal begynne med det? Det tror jeg var det jeg hadde. Ja. Da er det, jeg representerer da gruppe 13. Og vi har da valgt et tema innenfor landbruk og sett på i forhold til teknologiutvikling, da, hvordan kommunen kan være med og bidra inn i den retningen mot å utvikle ny teknologi. Måten vi har definert klimavennlig samfunnsutvikling på, da har vi skrevet klimavennlig samfunnsutvikling er en utvikling som har som mål å redusere klimagassutslipp, tilpasse samfunnet til et endret klima, som da tar høyde for risiko, og gjør det enklere å ta klimavennlig valg i hverdagen. Utviklingen skal se sosial, miljømessig og økonomisk bærekraft som likeverdige når det avveies mellom de ulike hensynene, og det skal gjøres rettferdig. Og så har vi tenkt litt på den definisjonen da, opp i forhold til måten man ser på et klimavennlig landbruk i landbrukets klimaplan. Og der har man da fokus på å øke produksjonen av fornybar energi innenfor næringen, og øke norskandelen i fôret til husdyra, redusere matsvinnet, og da tilpasse landbruket til et klimaendring. Og i vår gruppe så har vi da tenkt at måten å jobbe mot å nå de målsetningene i klimaplanen til landbruket, at man da med å ha fokus på det sosiale, miljømessige og økonomiske med å drive en klimavennlig samfunnsutvikling, at det blir på en måte det man ønsker å oppnå. Og det har vi på en måte tenkt som en definisjon da, på samfunnsutviklingen. At man da har ulike tiltak innenfor landbruksnæringen for å oppnå det. Og det problemet som vi ønsker å løse er jo da hvordan kommunen kan bidra til å redusere klimagassutslipp fra landbruket da, i forhold til teknologiutvikling. Og spørsmålet her blir jo da hvordan bonden kan være en del av klimaløsningen. For vi må jo ha mat til husholdningene rundt om i landet. Og da trenger vi landbruksnæringen til å produsere mat. Og hvordan kan da bonden være en løsning i måten å jobbe på å redusere klimagassutslippet innenfor næringen? Grunnen til at vi skal gjøre det, eller hvorfor vi skal gjøre det, er jo at landbruk er viktig rundt i landets kommuner, og at de står for en ganske stor del av de totale utslippene rundt i kommunene. Og kommunen har jo da fått i oppgave å redusere klimagassutslippene, og da er jo landbruket en viktig næring som måtte må være med og bidra inn mot å redusere utslippene. Og da har man jo ulike måter å jobbe med det på. Man har jo definert målene da i statlige planer, og så kommer det ned på kommuneplaner. Og da at man jobber med å tilpasse i forhold til de målsetningene da man da setter seg. Vi har jo da ganske nylig fått en ny klimaplan fra Klima- og miljødepartementet, og også landbrukets klimaplan. Og det er jo da gjeldende fra 2021 frem mot 2030, da man også skal oppnå FNs bærekraftsmål i den perioden frem mot det. Så man har et godt verktøy innenfor det planområdet å jobbe videre med det. Og måten vi da tenker at vi skal gjøre det her på, er jo da at i kommunen så er det viktig å bidra med rådgivning, informasjon
å være tilrettelegger for prosjekter, sånn at man på en måte kan bygge nettverk videre, da. Og at man samarbeider om å skape gode eksempler, da. Og det vil være viktig å systematisere, bygge opp og samle og dele kunnskapen mellom ulike aktører. At kommunen kan være en viktig bidragsyter, da, i formidle eller det å legge til rette og fasilitere at man kan ha møter mellom aktører, sånn at man på en god måte kan jobbe med sånne type problemstillinger. Og det vi tenker da er jo at det er viktig å vise frem teknologien for å skape etterspørsel etter teknologien, sånn at hvis man har noen aktører som har begynt å ta i bruk en ny type teknologi, så vil det da være viktig å fremme det og vise det for andre at her er også en type teknologi som vi kan ta i bruk. Og en måte å jobbe videre med det på er jo da å ha et sånn type belønningssystem, da. Der man kan på en måte få et initiativ til å jobbe med teknologi på en klimavennlig måte. Og i vår gruppe så har jo vi diskutert noen type teknologier som vi synes er interessant i den sammenhengen her, og vi har spesielt da vært inn på solenergi og biogass. I forhold til solenergi så tenker vi at det i stor grad vil være med på å styrke verdiskapingen i landbruket med å ta i bruk eller å videreutvikle den teknologien, og at det vil gjøre landbruket mer integrert i forskjellige verdikjeder i samfunnet vårt. Og gårdsbygninger er jo da gjerne egnet for å ha installert solcellepanel på taket og den type ting. Det er jo snakk om ganske store arealer, og takene er jo gjerne ganske flat og godt eksponert for sollys. Og innenfor biogass så er det jo sånn at vi har jo ikke veldig mange biogassanlegg i landet, eller at de er spredt utover. Vi har jo da mesteparten på Østlandet. Vi ser jo det i det kartet over landet, da, som er på plansjen her. Så er det da det blå kartet viser, og der dagens biogassanlegg er lokalisert, og da ser vi at det er jo rundt Oslo-området og på Østlandet, mens den grønne viser jo da der man har storfe og svin på mengden. Sånn at her har man da et stort potensiale for å for eksempel da utvikle og etablere nye biogassanlegg, i og med at man har masse husdyr rundt om i landet, da, som kan være med inn i forhold til det. Og så er jo spørsmålet hvem skal gjøre hva. Og da har vi tenkt at ulike aktører er nødt til å gå sammen for å finne gode løsninger. Vi har jo allerede vært litt inn på kommunens rolle som tilrettelegger og koordinator. Her kan man hente erfaringer fra og lære fra andre kommuner. Man kan systematisere og dele kunnskap gjennom et samarbeid med kommuner. Og landbruket vet jo da gjerne hva utfordringene og behovet er. Og den enkelte bonde må jo da implementere ny teknologi og tiltakene i sin drift. Så det er på en måte landbruket og bondene som på en måte skal ta det i bruk, da. Og her kan jo også næringslivet og forskningsmiljø være viktige bidragsytere i forhold til det å utvikle ny teknologi. Og forske på å finne nye løsninger. Og gjerne da tilpasse det i forhold til lokale forhold, sånn at man kan jobbe godt med det innenfor grensene til sin kommune. Så har vi også utpekt noen innsatsområder internt i kommunen. Nå er det jo sånn at kommunen har jo forskjellige roller, på en måte, da. Man kan jo snakke om kommunen som samfunnsutvikler, eller som planmyndighet, eller som myndighet innenfor landbruket. Og da med tanke på samfunnsutvikling, så er det jo det i forhold til det å fasilitere nettverk, tilby vertskap for aktører, for å drive med teknologiutvikling,
å jobbe på den måten. Men som planmyndighet så vil det være å integrere målsetninger og det man ønsker å oppnå i kommunen i kommunale planer. Og finne en måte å jobbe systematisk med det på for å oppnå de målene man setter seg. Og da som myndighet innenfor landbruket så er det jo da gjerne premiering gjennom søknader, for eksempel smileordningen, tilby hjelp til søknader, blant annet Innovasjon Norge kan være en part inni det. Og ja, lage en helhetlig plan for nydyrking av myr, eller dyrke av dyrkbar mark i forhold til landbruket. Da. Og man har jo da ulike verktøy som man kan bruke. Man har jo energi- og klimaplan, enten som en egen kommunedelplan, eller som integrert i samfunnsdelen i kommunen. Og man kan jobbe med klimabudsjett og arealregnskap, for eksempel, som mange kommuner er i gang med nå. Eller å være med i et nettverk, sånn som klimapartnere, der man jobber regionalt, og der man ser hva andre kommuner jobber med, og kommer frem til gode ting sammen. Man kan også trekke frem det med klimasats. For eksempel i vår kommune, Ringerike kommune, så har vi fått tilskudd til en kursserie som da handler om klimatiltak i jord- og skogbruksnæring. Og det er noe som har startet opp nå av den kursserien. Og det tenker jeg kan være en fin mulighet og anledning til å spre ut informasjon og for eksempel det å formidle videre en ny type teknologi og måte å jobbe på med å redusere klimagassutslipp innenfor landbruket. Og så er det hva som skal til for å lykkes. Da er det viktig at vi får med de ulike aktørene på laget. At kommunen kan spille på lag med bønderen og landbruket og næringsaktører og forskningsmiljø. Og at man sammen kan jobbe for å og komme frem til de gode løsningene. Og det vil være viktig å systematisere arbeidet og ha en konkret plan for hvordan man skal gjøre det. Utvikle arbeidspakker og lage sjekklister og ha det så konkret som mulig og sette en plan for hvordan man skal oppnå det. Med det så sier jeg takk for meg og åpner opp for spørsmål. Ok. Så vi har da valgt å se litt på å lage en veileder for forankring av klima da, arbeidet i kommunalt arbeid. Og så startet vi jo da med dette spørsmålet om hva betyr klimavennlig samfunnsutvikling for oss. Og da var vi vel enige om at vi vil jo si at det er et samfunn der alle tar et felles ansvar for den omstillingen vi skal igjennom. Da. Og siden vi jobber i en kommune, så har vi valgt å på en måte snevre det litt inn til kommunen som samfunnsutvikler. Og at det der er viktig at alle tar et felles ansvar for klimaarbeidet, og at vi må bygge ned siloene for å få til dette da. Så det problemet vi da har sett på er hvordan faktisk sikre bred deltakelse og eierskap i kommunens sitt klimaarbeid. Noe som er viktig for at vi skal få resultat, det skal resultere i en faktisk gjennomføring da. Og formålet med løsningen vår da. Det er jo det at i første omgang så har vi tatt for oss da små og mellomstore kommuner. Man blir jo ofte henvist til å se på de store kommunene og hvordan de jobber med det, men det er jo ikke alle som har liksom en egen klimaavdeling eller en gjeng med folk som står og holder i det arbeidet her. Man er kanskje helt alene. Og det vi ønsker da er
og se på hvordan kan man legge til rette for en god prosess, sånn at klimaarbeidet blir forankret og eid av hele organisasjonen. Altså når man i samtale med andre klimarådgivere, og man snakker litt på tvers, så man jo enige alle sammen om at klimaarbeidet det sektorovergripende. Og at løsningene de ligger jo i de ulike delene av kommuneorganisasjonen. Og det man jo enige om, og det jo på en måte noe alle vet. Men så det jo det når man kommer på kontoret sitt, hvordan skal man gjøre dette her? Så vi ønsker å komme oss litt vekk fra at klimarådgiveren fikser det her, til at alle deler av organisasjonen da, ser at de en del av den løsningen. Sånn at klimarådgiveren blir en klimakoordinator i det arbeidet her. For det jo alle de ulike delene av kommunen som skal sikre at vi når målet da. Så hvordan tenker vi at vi skal gjøre det? Altså, punkt nummer én jo politisk forankring. Altså, vi må vedta at vi skal følge opp nasjonale forventninger, Parisavtalen, bærekraftsmål, miljømessig bærekraft. Det jo ikke alle som har en klimaplan, men det viktig at det politisk forankret, om det gjennom en klimaplan eller andre føringer, at man skal følge opp disse forventningene da. Så det jo steg nummer én. Og så steg nummer to jo da at man har vedtatt noen mål. Hvordan skal man sikre at disse målene blir nådd? Og da har vi jo sett på det at det å etablere klimakontakter i hver seksjon, sånn at man har et kontaktpunkt opp mot klimarådgiveren, et veldig godt steg da. Hvor man da kan ha faste møter med tverrfaglig klimagruppe, da klimakontaktene, for å sikre at klima kommer tidlig inn i prosjekter og planlegging, og at man diskuterer aktivitet i kommunen. Og også når man skal planlegge innkjøp, investeringer, og at man gjør dette sammen i et sånt, i en klimagruppe med klimakontakter, sånn at man snakker som kommunen sammen da, som en helhet. Om måloppnåelse og hva som faktisk skjer i kommunen. Og så har vi tenkt at et godt grep kan være å ha med lage en slags videopresentasjon for kunnskapsformidling. Kort, greit og kortreist var det noen som kom opp med, og det synes jeg var veldig fint. Nå vi jo vant til å bruke en del av de digitale mediene. For da har man informasjon som også ligger ute, og som man kan se på om igjen og bruke når man trenger. Og så ha workshops da, med de ulike kommunalområdene. Og det her jo snakk om kunnskapsformidling. Hva ønsker vi? Hva trenger vi? Hvordan skal vi gjøre det? Og at vi gjør det som en helhet da, sammen. Og så må vi jo sikre forankring hos ledelsen i administrasjonen, og at klima da skal være fast tema hos sektorlederne, og at klima et fast tema på toppledersamlinger, sånn at man sikrer en forankring i toppen også, og også hos politikerne og administrativ ledelse. Altså man kan komme med i prosessmøter med politikere, hvor man kan se på strategiske satsningsområder for kommunal oppfølging av klimautfordringene, og da inkludere administrasjonsledelsen i møtene, i eksempel som drøftingsnotater, da, hvor man kan se på disse utfordringene og engasjere politikerne også i framdrift og for å få forankret på en måte målsetningen også da. Og at saksmalene skal inkludere
en vurdering av klima- og miljøeffekter av ulike vedtak, i tillegg til det økonomiske, som må også på en måte løftes opp samme klima da. For det er jo litt sånn at det å ta klimavalg er ikke alltid det billigste, men på lang sikt så er det viktig at, at vi tør å ta de investeringene da. Og her har vi da laget en liten, eller en stor figur av disse punktene som vi føler er viktige da, for å få til en god prosess. For det holder ikke det der med at vi vet at alle skal bidra. Vi må ha noen punkter som sikrer at vi faktisk får deltakelse, og at vi får inn informasjon, og at vi får forankret dette da, på en god måte. Jeg kan jo gå gjennom disse her kjapt. Hvem må gjøre hva? Lederne. Jo, lederne i kommunen må for eksempel ha klimakvarteret, hvor klima blir løftet. Lederne må ta ansvar for sin enhet slash sektor da, rapportere på egne klimamål og måloppnåelse inn i årsrapporter og budsjetter og sånn. Så må vi lederne sikre forankring i politisk ledelse, ikke sant, jamført med punkt 1, at vi må politisk vedta noen målsetninger for å følge opp nasjonale og internasjonale målsetninger da. Så må vi lederne også sikre at klimakontakten i de ulike avdelingene får mandat til å utføre det arbeidet. For å sikre at klimarådgiveren slash koordinatoren får vite hva som skjer i organisasjonen. Klimakoordinatoren må sikre at klimakontakten i hver enhet, da, at vi har en i hver enhet. Integrere og koble enheter til samarbeid, interkommunale satsningsområder og så videre. Søke om eksterne midler, veilede klimaarbeidet, bidra i prosesser i avdelingene og være støttespiller i dette arbeidet. Og så bidra til kunnskapsformidling. Så hva skal til for at vi skal lykkes da? Så første punkt her er jo forankring, forankring, forankring. Vi må øke forståelsen for at at lykkes vi ikke med den miljømessige bærekraften, så lykkes vi ikke med sosial og økonomisk bærekraft. Ikke sant? Her har vi den bærekraftkaka fra Stockholm Resilience Center. Tar du en for stor bit av bånden av den, så velter hele kaka. Det er kjempeviktig at vi jobber sammen og knuser disse siloene for å kunne gjøre for å ha bånd da. Klima og bærekraft, det må være godt integrert i kommunen sammen helhet. Og de ulike perspektivene mellom ulike avdelingene må komme fram, og vi må få fram synergieffekter mellom avdelingene. Og så må vi trekke fram da, de gode eksemplene og de gode tiltakene, vi må skape et engasjement, vise frem hva vi får til og hva vi kan klare å få til sammen når vi rigger en god prosess da, med god kommunikasjon. Og så er det jo viktig at vi har ressurser til det her arbeidet. Og det kan jo også igjen kobles til punkt 1 da, forankring. Man har det forankret og at man har satt av ressurser til å rigge en god prosess og få til en måloppnåelse da.